nå skal jeg ut og reise, og da skal jeg pakke sykkelen. Da har vi en e-bok sykkelkoffert. Denne her er kanskje 7 år gammel, så det har tålt ganske mye. Det første jeg gjør er å ta pedaler med en Umbraco, helst litt lenger enn denne da. Så det blir spennende å se om det går. Jeg må ha et større enn jeg skal det. Og så må det alltid vri bakover. Sånn, bak. Sånn. Og så gjør man den andre, det er også du pedler framover, men du skal skru den opp bak. Her er links. Okay. Sånn, da er vi kommet ganske langt. Det neste vi skal gjøre er å løsne stemme. Det er disse du skal løsne opp, og så må jeg jo skru av hele den her for å få av stemme. For å beskytte styrelagret så det ikke det løsner opp, så setter jeg på et ekstra stem. Sånn. Den her. Så må jeg også sette den sånn. Der slipper jeg å løsne på stemmet og styret som jeg egentlig kjører med. Hvis du ikke har ekstra stem, da kan du jo løsne styret i stedet for, sånn at du får skrudd fast stemmet. Og tatt vare på styrelagret. Beskytter, den hører med sykkelkofferten. Løsner hjulet. Så setter jeg innom hurtigkoblingen, for da vet jeg hvor den befinner seg. Så setter jeg inn i sånne som stopper at skivebremsen klemmer seg. Sånn. Voilà. Dette er litt sånn tricky da, vanskelig. Dette er ikke så lett, men man må prøve noe. Her er det også noen skrotter man kan feste. Nei. Ok, jeg prøver ingen til da. Jeg kan jo legge litt foran her, for eksempel. Så ikke kjedet detter inn til rammen og riper. Så fester jeg. Styre bak. Så er det bare å få gaffelen inn i her. Strap it. Den her kan jeg jo bruke til å få lyfte, da. Hva er det? Sånn. Det er en stropp som fester sykkelen inn til. Da er det viktig å passe oss styret egentlig er beskyttet, for det kan slå inn til rammen her, og det er det ikke jeg. Så da må jeg beskytte den mer her. Ja, men alt det knøler det der. Sånn. Ok, nå mangler vi bare hjula. Det er veldig viktig da, å ta ut lufta. Ikke alt da, hvis du har guffe. Bremseskiva skal ut. Ja, dette er en 26-tommers e-bok, og den passer til 27,5. Noe med mest og beste.